Hallo. Jeg la jo ut en video i stad. Den var jo kul, den. Vet du hva, nå har jeg på meg samme t-skjorte som i stad. Det er så kleint, for det virker som jeg ikke har klær, ikke sant? Det må jeg skifte på. Hva skal vi ta på oss da? Rosa? Ja. Hallo! ja, du, jeg la til film i stad. Den var kul, den. Random som F. Men sånn skjer. Jo, jeg sa jeg skulle legge ut film, for det er jo halloweenfester i dag. Det blir dritfett. Denne filmen her er jo bare random. Denne filmen er veldig dritkort. Jeg vet ikke hvorfor jeg legger den ut, ja. Men fuck det, jeg legger den ut, ja. Så jo, det jeg skulle si var at i kveld, da drar jeg på halloweenfest. Det blir fett. Der skal jeg henge med folk, dudes. Og det skal filmes. Ikke da. Så... Herregud, så følg med, i morgen, da skjer det altså, for da kommer filmen med film fra festen, altså, ja, så der kommer det til også random faces, og da må du i hvert fall følge opp Instagram, for i kveld, da kommer det noen bilder der, må si det sånn. Så her, hva faen, når du bruker datamaskinen på vekselstrøm, kan batteriforlengelsesmodus forlenge batteriens levetid? Ja... Da endrer vi på det. Fikk noen meldinger på PC-en her nå. Jo, så utenom det, jeg har det drittfett. Nå skal jeg starte til byen for å kjøpe ferdige greiene mine til i dag. Men da, batteriforlengelsesmodus lader bare batteriet opp til 80% av kapasiteten. Dette reduserer batteriets aldringsprosess, så forlenger det en batteriets totale levetid. Denne modusen er nyttig når datamaskinen stort sett kjøres på vekselstrøm. Ok. Da gønner vi på med det. Uansett, folkens, da hadde vi begynt i dag. Alt jeg gjorde var sykt random, så beklager alt det. Jo, jeg skal på fest i dag, så jeg måtte bare gire opp litt med å sende noen random filmer av meg som bare kødder bak PC-en. Jeg kommer til å legge film senere i dag, eller i morgen, med filmer fra i dag, for at jeg tror folk kommer til å være syke. Følg meg på Instagram nå, for at jeg kommer til å legge random bilder i kveld, natt, senere. Så, Erik Personal, Instagram. Hashtag... Lol, faceplant in the earth, backside flip on my face while I'm drinking a juice box. Ja, uansett så, bare følg meg, så legger jeg ut noen bilder. Hashtag litt random, og så fett. Kult, folkens, jeg digger dere. Much love to everyone. enda mer random, Erik. Ja, så... du vet da snakkes vi. Da takker jeg for meg selv med den sangen her i bakgrunnen. Okay.